Det er 12. desember, og vi er halvveis i ventetida til julaften, så da er det kanskje på tide at de voksne får et julekalendertips. Nå skal vi lage noe for de skikkelig voksne, nemlig egglikør. Og det er en nydelig likør, men også veldig godt som saus på en dessert, eller rett og slett bare som en drink til kaffe. Så da har vi målt opp 3 dl med H-melk, og så skal vi ha 3 dl med kremfløte. Heller vi det oppi her. 300 gram med sukker. Svidd eggelikør, det er ikke noe særlig. Da skal det altså være 5 eggeplommer da, i den oppskriften her. Men jeg tar halvparten av melka til min likør. For det her må vi gjøre før vi er oppe i eggene. Da skal Trond ha halvparten av eggeplommene fra meg. Varsågod. Og så skal vi ha i den siste lille superingrediensen her. Vaniljesukker. Sånn. Og da skal dette her helles over. Sånn, så tar vi litt og litt. Der. Små klumper. Det kan jo bli litt av det i og med at man bruker egg. Og da skal den varmes sakte opp mens det rører. Og da er det viktig å ikke ha på for høy varme. Du har noen hemmelige ingredienser her, for du skal lage litt. Ja, jeg skal lage en litt annen likør, som er kanskje litt mer egglikør. For det var sånn som mormor drakk når jeg var på besøk til henne. Men jeg skal lage en hvit sjokolade- og mokkalikør. Så tar jeg opp i masse ristet kaffebønner. Og så skal jeg bare la det stå og trekke med melka en 10 minutter kvarter. Men den skal ikke ta en farge. Så du kan ikke bruke noe annet enn hele kaffebønner. Bare rist litt først. Da har min mokkalikør fått trekt med kaffebønnene 10 minutter. Hvis jeg smaker på melka nå, så vil den smake litt sånn mokka. Når man står med det her, så synes jeg det er veldig viktig at man gjør klar en sil alltid først. Og så for å få det over i noe som er kaldt, sånn at man stopper kokeprosessen. Jeg tror det kom en til bestemor med egen eggelikør. Ja, da hadde jeg blitt imponert. Ja, da hadde jeg blitt imponert, ja. Sånn, da er min blitt så tjukk som jeg ønsker den. Du ser det hvis du tar det på sleiva sånn, så ser du at den begynner å tjukke den. Så da siler jeg det på nytt igjen. Bare tilfelle det skal være noe egg som har satt seg. Ofte så gjør jeg det i bunnen av kjelen her. Men jeg skal ta lure opp i litt hvit sjokolade. Man kan ikke ha for mye sjokolade heller, for den stivner jo og blir kald. Så da er den klar, så tar jeg bare opp i spriten. Så kan man sette den i kjøleskapet, og hvis den skulle begynne å skille seg litt, eller bli litt sånn skilt, så tar du bare rista den godt før du skal servere den til gjestene. På Rognan, når jeg kommer fra, så lager vi det her selv også. Lukter jul, ei. Så dette var et tips for voksne. Pass på at ikke ungene tar feil av vaniljesausen eller melka. Og denne merker det godt når du setter den i kjøleskapet. Kanskje sette den på øverste hylle også, for å være helt sikker. Så da har vi en egglikør som er helt normal, og så har vi en egglikør med mokka, altså kaffe og litt hvit sjokoladesmak. Det må dere bare prøve. I morgen så er det 13. desember, og da er det endelig Lucia-dagen. Det har Hans gledet seg til i et år nå, for det er favorittdagen hans. Så da er det rett og slett bare å gå på butikken og handle safran, for i morgen skal vi lage lussekatte. Ses i morgen.